Da er det langsvarsoppgaven. For på eksamen så har vi kortsvarsoppgaven, og så har vi langsvarsoppgaven. Og langsvarsoppgaven, den som vi øver oss med, den bruker vi fra læreboka. Brettboka har lagt ut nå, se her, nettsiden brettboka.no, nå skal jeg gjøre meg liten, ikke være i veien, har i år fram til 31. juni, tror jeg, altså i hvert fall i løpet av den våren her, så kan du bruke korona 20 som konto, altså som kampanjekode, det kan vi gjøre. Og så kan du logge deg inn, og da trykker jeg her, og da får jeg beskjed om at jeg kan legge meg inn på brettboka for alle eller for feide. Jeg vil anbefale at du logger deg inn med feide. Det pleier jeg å gjøre, men du kan prøve litt forskjellig. Med feide pålogging så skal du være liksom i samme system, så det betyr at det er liksom skolesaken. Logger jeg inn med feide. Oi. Tilstandsinformasjon. Hva skjedde her? Det var da voldsomt. Dette var noe nytt for meg. Typisk. Men vi kan se, jeg har brettboka alltid, så skal det være noe. Men prøv nå i hvert fall å logge dere inn på brettboka. Jeg har den også liggende på min maskin. Skal vi se om den er her da. Her har jeg norsk for yrkesfag. Og så laster den inn, for jeg har bedt om å få den. Se om den klarer å huske det. Og mens vi den laster inn, så skal vi se på oppgaven. Krav på læreplass. Les artikkelen. Krav på læreplass, men får det ikke. Vedlegg 1. Og skriv en artikkel. Du skal skrive en artikkel, og hva, da må du huske på hva er en artikkel. Sjangerkravene til en artikkel, og det finner du i kapittel 3 i læreboka. Men du skal altså lese vedlagt artikkel, så i den oppgaven så skal du vise at du kan lese og forstå noe som står i en annen tekst. Og så skal du også vise at du kan skrive, og du skal skrive en artikkel. Og så skal du diskutere utfordringene skolene og elevene står overfor når det gjelder å skaffe læreplass til alle som har krav på det. Det er saken. Og da kan jeg gå inn i brettboka, for nå håper jeg den er lastet inn. Her har vi det. Sant? Og vi går da til kapittel 9. Eller 10. Kapittel 9. Skriftlig eksamen, og da er vi her. Og så ser vi at denne oppgaven som jeg nå gir dere, den er hentet fra læreboka på side 134. Her står det. Samme artikkel. Les artikkelen krav på læreplass, men får det ikke vedlegg igjen. Og skriv en artikkel hvor du diskuterer utfordringene skolene og elevene står overfor når det gjelder å skaffe læreplass til alle som har krav på det. Og artikkelen finner du på side 272 i læreboka. Sant? Så du har artikkelen som du skal lese. Forklaringen er altså at i denne oppgaven får du beskjed om å lese et vedlegg og så skrive en artikkel. Her handler det om å lese vedlegget nøye. Sant? Og i artikkelen finner du helt sikkert gode poenger du kan ha brukt for i din tekst. Og i tillegg så er det viktig at du kommer med konkrete forslag. Altså du kommer med noen ideer til hva som kan gjøres for å sikre læreplass. Og så står det her kapittel 3. Handler om å skrive artikkel. Så hvis du nå tenker sånn, ja, men jeg kan jo ikke skrive artikkel, ja, da får du lese på kapittel 3, så finner du det ut. 272, kan vi bare skrive det her. 272, tror du vi kommer noe sted da? Ja, her er artikkelen. Dette er altså det dere skal lese. Jeg leser det ikke opp for dere her. Sant? Men dere kan jo, ikke sant, se på det. Dette er teksten som dere blir bedt om å lese.
Så sånn ser det ut. Jeg tror jeg har lest den for dere i timen også. Mellom 500 til 700 ord. Det er det som gjelder. Sant? Og du skal skrive en artikkel. Mer kan ikke jeg si akkurat nå. Vi må ta alle mulige slags spørsmål til oppgaven, må vi ta i plenum online. Okay?